Ok, da skal jeg snakke litt om rettferdighet ved tro. Johannes 3,16. For så har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at verden som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men har evig liv. Og det er, altså, den som tror på Jesus, han får evig liv. Amen? Amen. Det er veldig sterkt. Det er Gud har elsket verden så høyt, at han ga sin sønn for at hver den som tror på ham ikke skal gå fortapt, men har evig liv. Så den som tror på Jesus, han blir frelst, sant? Amen. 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 Og det står Johannes 1,12. Johannes 1,12. Men så mange som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn, eller kraft til å bli Guds barn. Dem som tror på hans navn. Og de er født ikke av blod, heller ikke av kjøttsvilje, men heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Altså de som tror på ham, de som tar imot ham, de som tror på ham, de blir født av Gud. De blir frelst. De får evig liv. Og det står i Romerne 3,22, Romerbrevet 3,22. Romerbrevet 3,22. Det er Guds rettferdighet ved tro på Jesus Kristus. Til alle og over alle som tror. For det er ingen forskjell. Så vi får Guds rettferdighet ved tro. På engelsk er det by faith. Det med vi får rettferdighet ved passiv tro. Altså ved en åpenbaring, ved at vi får en visshet om Jesus, hva han har gjort for oss. Til hver den som er tro. Altså når vi snakker om å tro på Jesus. Altså hver den som tror på Jesus får evig liv. Det er snakk om å være tro mot Jesus. Det er ikke bare snakk om å ha en visshet om hva han har gjort for oss. Men det er jo, når vi har fått vissheten om Jesus, så velger vi å være tro mot Kristus. Når vi av hele hjertet elsker Gud, når vi elsker Gud av hele vårt hjerte, vi velger å være tro. Når jeg sier elsker, så betyr det å være trofast, å være tro mot Kristus. Da gir han oss evig liv. Halleluja. Da får vi hans rettferdighet. Så det som er det avgjørende her, det er å tro. Det er å være tro. Hva er det å tro? På engelsk så er det jo, det ordet som jeg har lagt vekk på her, som i Johannes 3,16, det er på engelsk believe. Det er et aktivt ord. Det er ikke faith, men det er believe. Hver den som tror på Jesus, han blir frelst. Hver den som aktivt tror på Jesus, han blir frelst. Ikke den som passivt tror. Men det er ved passivt tro, ved en åpenbaring, ved at vi forstår hva Jesus har gjort for oss. Det er ved det at vi kan aktivt tro. Vi kan ikke aktivt tro på Jesus og velge å følge han uten at vi har tillit til han. Uten at vi har fått en visshet om hvem han er og hva han har gjort. Det er når vi har fått den vissheten, så velger vi å være tro mot Kristus. Vi velger å, på engelsk, believe. Når vi har fått faith, så velger vi å believe på engelsk. Det er tro. Og når vi gjør det av hele vårt hjerte, vi velger å være tro mot Kristus, da tar han imot oss. Og så gir han oss evig liv. Så blir vi født av Gud når vi gjør det av hele hjertet. Det er veldig viktig å poengtere dette. Og vi kan lese i Johannes 10, 26-28. Johannes 10. Johannes evangelium, kapittel 10, vers 26-28. Der sier Jesus til noen jøder.
Men dere tror ikke fordi dere ikke er av mine sauer, som jeg sa til dere. Mine sauer, de hører min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Og så står det, og jeg gir dem evig liv. Og de skal aldri evighet gå fortapt. Heller ikke skal noen rive dem ut av min hånd. Så Jesus sauer, det er altså de som hører hans røst. Det er de som får en, de har en visshet om hvem Jesus er, hva han har gjort og hva han sier. Det er de som hører hans røst og som følger ham. Så her er det todelt. Å høre hans røst, det er på en måte en passiv tro. Du får en visshet om hvem han er. Du har hørt hans røst, han har talt. Og så velger vi å være lydig mot ham. Vi velger å lyde Kristus. Vi velger å følge ham av hele vårt hjerte. Det er aktiv tro. Så når vi gjør de to tingene, vi får passiv tro, vi velger å aktiv tro av hele vårt hjerte. Vi velger å være trofast mot Kristus og være tro mot han. Da gir han oss evig liv. Det er veldig viktig at vi forkynner dette her. Fordi det er dette som er nøkkelen til evig liv. Det er dette som er nøkkelen til å bli født av Gud. Men de som er religiøse, det er de som kanskje hører Guds røst, de får en visshet, men så gir de ikke Herren hele sitt hjerte. De er religiøse, går på møte om søndagen, eller sånn, sant? Ellers så elsker de verden og har gitt seg til verden. Så det er mine sauer, de hører min røst, og de følger meg. Tro er altså å være trofast, å være tro mot Kristus av hele vårt hjerte. Det er et valg om å være trofast og holde oss til han. Ja, han vi holder oss til. Så derfor hører omvendelse sammen med det å tro. Vi omvender oss for å være tro mot verden. Til å være tro mot alt annet. Til å være tro mot Kristus. Sannheten. Vi velger å være tro mot sannheten. Det er det vi har valgt å holde oss til nå. Det er sannheten, for Jesus, han er sannheten. Så vi velger nå å være tro mot sannheten. Vi velger ikke å være tro mot et kirkesamfunn. Vi velger ikke å være tro mot mennesker. Vi velger ikke å være tro mot pastorer. Vi velger å være tro mot sannhet. Det er det vi gir vår trofasthet til. Og da gir vi vår trofasthet til Kristus. For han er sannheten. Det er det han vil. Jesus vil at vi skal ta imot kjærlighet til sannheten. Og det er å tro. Det er å ta imot kjærlighet til sannheten. For uten at vi tar noe kjærlighet til sannheten, så går vi for tap. Når vi ikke bryr oss om sannheten. Du vet, mange, de bryr seg egentlig ikke om sannheten. Vi snakket om sist, angående julefeiring. Altså, de feirer jul, men de bryr seg ikke om sannheten. De bryr seg ikke om Kristus. De bare bryr seg om tradisjoner, og ritualer, og organisasjoner. De bryr seg egentlig ikke om sannheten. Det er ikke det de har valgt å holde seg til. Så når du ikke har valgt å holde deg til sannheten, så får du heller ikke evig liv. Du blir heller ikke frelst. Du kommer ikke inn under Guds rettferdighet. Du blir ikke født av Gud. Så når folk forkynner at de har det bare å trekke opp hånden og ta imot Jesus, skal akseptere det han har gjort for deg, så er ikke det tro. Det er en passiv tro. Det er ikke et valg om å være trofast mot sannheten. For det er å være frelst, det er å gi seg til sannheten. Begynn å søke sannheten foran alle andre ting. Søke å følge Kristus, søke Guds rike av hele sitt hjerte. Først av alt, så er det at vi nå søker å følge Kristus. Så enten vi er rik, enten vi er fattig, enten vi er høy utdannelse, lav utdannelse, uansett, så er det dreier seg om nå, det er å følge Jesus. Så den som er rik, han skal være som om han ikke er rik. Og den som er fattig, han skal være som om han ikke er fattig. Vi er nå alle valgt å følge Jesus og være tro mot han. Det er det fokuset på vårt liv nå. Det er ikke stolthet til hva vi er, hva vi har gjort, og hvor mye penger vi har eller ikke har. Nå er vårt fokus på å følge Jesus. Uten det, så kan vi ikke bli frelst. Vi må omvende oss og tro på evangeliet, som det står i Matteus 1, Markus 1,15. Der står det Markus 1,15.
Og han sa at tidens fylde er kommet, og Guds rike er nær. Omvend dere og tro på evangeliet. Der står det, omvend dere og tro, believe. Sant? Omvend dere og vær tro mot evangeliet. Så det er det vi skal være tro mot nå. Vi skal om, men for å kunne være tro mot evangeliet, så må vi omvende oss fra alt det andre som vi har gitt vår troskap til. For vi kan ikke gi vår troskap til alt mulig. Vi må velge å være tro mot Jesus av hele vårt hjerte. Hvis vi deler opp vår troskap, ja, jeg har gitt min troskap til katolske kirken, eller lutherske kirken, eller et eller annet annet. Og så har jeg, går jeg på møter sånn, Danavann, når det passer meg. Men det, da er ikke fokuset vårt riktig. Vårt fokus må være Jesus, sannheten, foran alt. Da får vi, vil Gud gi oss evig liv. Halleluja. Det er akkurat som et ekteskap. Vi velger å være tro mot én. Og det betyr ikke at vi blir perfekte, men vi, vår troskap er mot én. Og i dag er vår troskap mot Kristus. Halleluja. Så det er av hele hjertet. Vi kan ikke gi vår troskap til noe annet enn til Kristus. Og, men å gi sin troskap til Kristus, det innebærer jo å være trofast mot sin ektefelle. Og til det Gud vil at vi skal være tro mot. Men vår troskap er først, det er til Kristus. Det er til sannheten. Det er å være tro mot det som er sannhet etter Guds ord. Halleluja. Og vi må lese det da, 2. Tessalonikerbrev, kapittel 2, vers 9-12. Andre Tessalonikerbrev, kapittel 2, vers 9-12. Den lovløses komme er etter Satans virksomhet med all kraft, tegn og løgnens under. Så den lovløse, han kommer med all kraft, tegn og løgnens under, for å prøve å lure oss, forføre oss til å bli tro mot, ikke mot Kristus, men mot pastorer og mot de som gjør tegn og under og mirakler. For å lure oss, for å lure vekk vår troskap fra Kristus til verden. Han vet at vi skal gi vår troskap til verden, til ting som er forførisk og bedragersk. Han kommer med kraft og tegn og løgnens under for å dra vår troskaphet vekk fra Kristus til mirakler og tegn og under. At vår troskap ikke er mot sannhet lenger, men vi holder oss til den personen fordi han gjør tegn og under og mirakler. Det skjer så merkverdige ting der. Så han må jo være fra Gud, sant? Eller et eller annet sånt. Så det er målet til djevelen. Jesus sier jo, se til at dere ikke blir forført. Forførelse, det går i å få vår troskap vekk fra Kristus til verden. Til noe annet enn Kristus. Det er det forførelsen går i. At vi ikke skal elske Gud av hele hjertet, men vi skal elske verden. Og kjødets lyst og andre ting i tillegg til Jesus. Klarer djevelen å forføre oss der, så har han vunnet. Fordi da blir vi ikke frelst. Og med all urettferdighetens forførelse blant dem som går fortapt, fordi de ikke tok imot kjærlighet til sannheten, så de kan bli frelst. Og av denne grunn skal Gud sende dem villfarelsens makt, så de skal tro løgn. For at alle de som ikke trodde sannheten, eller var tro mot sannheten, men hadde glede i urettferdigheten, skal bli dømt. Amen. Og så det er av hele hjertet. Og Paulus sier det jo også i 1. Korinterbrev kapittel 1. 1. Korinterbrev kapittel 1. Halleluja. 1. Korinterbrev kapittel 1, vers 12-15. Er Kristus delt? Vi kan fortolke. Det jeg sikter til er dette. At hver og en av dere sier, jeg hører til Paulus, eller jeg hører til Apollos, eller jeg hører til Kefas, eller jeg hører til Kristus. Er Kristus delt? Ble Paulus korsfestet for dere? Eller ble dere døpt til Paulus navn?
Jeg takker Gud for at jeg ikke har døpt noen av dere, bortsett fra Crispus og Gaius. Så ikke noen skulle si at jeg hadde døpt mitt navn. Altså, i dag så holder vi kristne oss til alt mulig. Vi holder noen av oss til katolikkene, noen til pinsevenner, noen til adventister. Altså, pinsemenigheten, hvem var det der som døde for oss? I pinsemenigheten. Du ga pinsemenigheten sitt liv for oss, siden vi holder oss til den. Eller til adventistene, eller til metodistene, eller til hva det skulle være. Altså, er Kristus delt? Gud vil at vi holder oss til Kristus. Alene. Det er han som ga sitt liv for oss. Det er han. Det er hans brød vi deler. Og hvis vi eter hans legeme, og så holder vi oss til noe annet enn Kristus, i tillegg til Kristus, så eter og drikker vi oss selv til doms. Vi kan ikke gjøre det. Det paktmåltidet er at vi har inngått en pakt med Kristus. Det er han som betalte prisen for oss. Det er at vi har gitt oss til sannheten. Det er det som vi gjør nå. Kristus er ikke det. Vi holder oss ikke til Peter og Paulus og det ene eller det andre, men til Kristus. Og så står det jo også i 1. Korinterbrev, kapittel 3, vers 7-11. 1. Korinterbrev, kapittel 3, vers 7-11. Så er da den som planter ingenting, heller ikke den som vanner, men Gud som gir vekst. Hva var det jeg leste fra feilet? Fra vers 3. Hvem er da Paulus? Og hvem er Apollos? Er de ikke tjenere som dere kom til tro ved? Og det ettersom Herren ga hver enkelt. Jeg plantet, Apollos vannet, men Gud ga vekst. Så er da den som planter ingenting, heller ikke den som vanner, men Gud som gir vekst. Den som planter og den som vanner er ett. Og hver av dem skal få sin egen lønn etter sitt eget arbeid. For vi er Guds medarbeidere, dere er Guds åker, dere er Guds bygning. Halleluja. Jeg kan lese to vers til. Etter den Guds nåde som ble gitt meg, har jeg lagt grunnvoll som en vis byggmester, og en annen bygger på den. Men hver enkelt må se etter hvordan han bygger videre på den. For ingen kan legge noen annen grunnvoll enn den som er lagt. Det er Kristus. Og det er grunnvoll. Ingen kan legge en annen grunnvoll enn Kristus. Og hva betyr det? Jo, ingen kan legge en annen grunnvoll enn kjærlighet til Jesus. At vi gir vår troskap til Kristus fordi det var han som betalte prisen for oss på korset. Derfor dreier det seg bare om Kristus. Bare om vår pakt med han, at vi har valgt å tjene han av hele vårt hjerte. Det er det det dreier seg om. Det er det som er grunnvollen som vi bygger på. Det er det som er grunnvollen for at vi får evig liv. Det er det som er grunnvollen for at vi blir frelst. De som ikke bygger på den grunnvollen, de går fortapt. Det er kjærlighet til Kristus. Det er å ta imot kjærlighet til sannheten. Det er det det dreier seg om. Alt det andre må vi omvende oss fra. Vi må gå ut av det, skille oss fra det, ikke røre ved det. Det er det som er urent, men følge Jesus av hele vårt hjerte. Halleluja. Amen. Amen. Så hva er altså synd? Når vi blir rettferdiggjort ved tro, ved troskap til Kristus, hva er da synd? Jo, synd det er jo selvfølgelig da ikke å være tro mot Kristus. Ikke å gi hele sitt hjerte, men å dele opp sin troskap og gi sitt hjerte til verden, og ikke til Kristus. Det er synd. Derfor sier Gud så, gå ut fra dem, skille dere fra dem, og rør ikke ved dere, så det som er urent. Så skal jeg ta imot dere. Så å gi sin troskap til Jesus, det omvender seg fra å være tro mot andre ting, til å være tro mot Kristus. Så å gi sin troskap til verden, og ikke søke Guds rike, sannheten foran alt annet, det er synd. Da er det synd mot ekteskapet med Gud. Det er akkurat det er en synd som er synd mot et ekteskap, og det er utroskap. Det er utroskap som er synden. Altså, det er ikke å være perfekt, det er ikke å gjøre småting, småfeil her og der. Men det er utroskap, det er synd. Og det sier Johannes i Johannes evangelium 16, vers 9. Da sier han, om synd, altså når den hellige ånd kommer, så skal han overbevise verden om synd,
om rettferdighet og om dom. Om synd fordi de ikke tror på meg. Altså, fordi de ikke er tro mot meg. Det er synden som vi begår. Og det er den synden verden begår. Det er den synden mange som kaller seg kristne og begår. For i dag så forkynnes det i disse falske menigheten. Det forkynnes troskap til verden. Det forkynnes at du skal bli medlem. Du må melde deg inn. Du må gi din troskap til en religiøs organisasjon som kaller seg menighet. Du må gi din troskap. Du må melde deg inn. Og du må gi din tiende. Det forkynnes i dag troskap mot verden og troskap mot kjød. De forkynner at du skal elske verden og du skal vandre i kjødet. Det er det som forkynnes i dag i disse falske menighetene, som ikke er menigheter i det hele tatt, men det er bare verden som er utkledd som menighet. Det er forførerisk ånd. Det er Jesus jeg har sett til at dere ikke blir forført av dette her, for de forkynner at du skal elske verden. Uten at du elsker verden, så har du ikke på en måte del i disse organisasjonene, disse medlemsorganisasjonene. Så det er farlig. Jesus sier seg til at dere ikke blir forført. Og den store forførelsen, det ligger i dette systemet. Det er blant annet en stor forførelse som ligger der. Og det har forført hele verden til å gi fra seg sin troskap med Kristus. Til å gi troskap til verden. Til å være, i dag kan du si at du kan ikke bli frelst uten at du er medlem i den katolske kirken, for eksempel. Du kan ikke bli frelst uten at du elsker verden, uten at du gir ditt hjerte og din troskap til den katolske kirken, eller til en annen sånn organisasjon. Det samme sier mormonene, det samme adventistene også sier det. De forkynner at du må melde deg inn i en organisasjon som er verden, som utledd som menighet. Og Gud vil at vi vender oss fra dette her, og gir vår troskap til Kristus, helt og holden i Jesu navn. Derfor gå ut fra dem, skille fra dem, og så skal jeg ta imot dem. Når vi går ut, vi omvender oss fra vår troskap til verden, omvender oss til Kristus, og gir hele vårt hjerte til Kristus, da skal Gud ta imot oss. Og han skal være en far for oss, og vi skal være hans sønner og døtre. Da skal vi gå inn i et samfunn med Gud, og med Jesus, og med den hellige ånd. Da får vi evig liv. Da blir vi frelst. Da kommer vi inn i Guds rike og blir et lem på Jesu legeme. Bare da. Og det kan love deg å si det, at det er mange som ikke har gjort det. For de er under en forkynnelse der du skal gi din troskap til verden. Ikke til Kristus alene. Så når du ikke elsker Jesus av hele hjertet, så elsker du egentlig ikke Jesus i det hele tatt. For eksempel en som er gift. Hvis han ikke elsker sin kone av hele sitt hjerte, så elsker han egentlig ikke hun i det hele tatt. Hvis han bare driver hun litt, er litt utro med andre kvinner, så elsker han egentlig ikke sin kone. Han elsker ikke sin kone. Han er ikke trofast mot sin kone. Og det er utroskap, og det er synd mot ekteskapet. Men når vi er tro mot Kristus, halleluja, da renser Jesu blod oss for all annen synd. Alt som svakhet og allting som vi kan gjøre som vi ikke får til. All vår ufullkommenhet. Det vil Jesu blod rense oss fra. Fordi vi har gitt vår troskap til han. Til Kristus. Så vil Jesu blod da rense oss fra all synd. Når vi vandrer lyset like som han er i lyset, så renser Jesu blod oss fra all synd. Og da er det sånn som det står i Romerne 8:1, det er ingen fordømmelse for den som er i Kristus, som ikke vandrer etter kjødet. Altså som ikke har gitt sin tro. Det betyr ikke at vi ikke noen gang gjør noen kjødelige ting, men vi vandrer ikke etter det. Vi har ikke gitt vår troskap til kjødet. Vi har ikke gitt vår troskap til kjødet, men til Kristus. Og når vi er i Kristus, da renser Jesu blod oss fra all synd. Da er det ingen fordømmelse. Da har vi fått Guds rettferdighet. Halleluja. Romerne 8:1. Romerne 8:1. Derfor er det da ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. De som ikke vandrer etter kjøttet, men etter ånden. For livets ånds lov har i Kristus Jesus gjort meg fri fra syndens og dødens lov. Halleluja. Så når vi er i Kristus, så er vi rettferdig. Takk og lov. Når vi gir vår troskap til Kristus, da kommer vi inn under Guds nåde.
Da kommer vi inn under Guds velsignelser. Da kommer vi inn under alle hans løfter. Da har vi tilgang. Da har vi tilgang til alt det som Gud har gitt oss, til alle Guds løfter. Gud har gitt oss alt som tjener til liv og Guds frykt. Halleluja. Når vi gir vår troskap til Kristus. Derfor er det vi blir døpt i Jesu navn. Vi blir ikke døpt inn i et kirkesamfunn. Vi blir ikke døpt. Og det som skjer i disse kirkesamfunn, det er at de døper i Faderen, Sønnen og Helligåndens navn. Men Fader, Sønn og Helligånd er ikke navn, det er titler. Men Gud velger at vi skal bli døpt i navnet Jesus til Kristus. Vi blir døpt til Kristus. Til å være tro mot han. Vi har valgt å være tro mot Kristus alene. Derfor blir vi døpt i Jesu navn til Kristus. Og Jesu navn, det er Fader, Sønn og den Helligånds navn. Jesus Kristus er navnet. Fader, Sønn og Helligånd, det er titler. Også onkel og tante og mor og sønn. Jesus Kristus, det er navnet. Da døper vi oss til Kristus. Vi har inngått en pakt med Kristus. Vi døper oss til han. Og ikke til noe annet. Vi døper oss til Kristus. Halleluja, til å være tro mot han. Takk og lov og pris. Og når vi gjør dette her, og vi lever sånn, så står det i Bibelen at vi skal bære mye frukt. Johannes 15, kapittel 15, vers 5. Du sier Johannes 15. Johannes evangelium, kapittel 15, vers 5. Jeg er vintreet. Dere er grenene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere slett ikke gjøre noe. Å bli i Kristus, det er å bli og forbli trofast mot han. Da blir vi i Kristus. Det er det det snakker om. Hvis noen ikke blir i meg, står det her. Hvis noen ikke forblir trofast, når han er utro mot Kristus, så blir han kastet ut som gren og visner. Og de samler dem og kaster dem på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, kan dere be om hva dere vil, og det skal bli gjort for dere. I dette er min far herliggjort, at dere bærer mye frukt, og dere skal være mine disipler. Halleluja. Amen. I Jesu Kristi navn. Det er Guds ord, og det er Guds løfter. Og dette er et fantastisk evangelium. Men det er så viktig at det blir forkynt at det er troskap mot Kristus. Og det vil rive bein under alle kirkesamfunn og alt dette lokale menighetsevangeliumet som blir forkynt nå i dag. For de forkynner kjærlighet til verden og vandre i kjødet. Men vi er kalt til å vandre i ånd. Vær trofast mot Kristus, mot sannheten, mot Guds ånd. Vi søker etter å vandre i ånd og i sannhet, ikke etter kjødet, i Jesu navn. Amen.